Vietnamese. So good afternoon. I welcome you to Taiwan, Taipei. Så idag ska vi fortsätta med Chiang Kai-shek Memorial Hall, för igår så regnade skickligt så jag fick inte sett något som helst nästan, eller jag fick sett halva men jag gick inte upp på trapporna. Så jag tänkte att vi tar en tur ner dit igen, bara för att avsluta det. Och så jag tänkte bara utforska det området runt där, Ximending, som är liksom gågatområdet. Det som är bra, jag behöver gå bara rätt ner från där jag bor. Bare rett ned og ned til på en måte sentrumsområdet. Husker dere det bygget der, eller den der, jeg vet hva jeg kaller den, porten. Og da bak der er da Kameragata. Så det er et ganske greit sted å bo egentlig. Så vi går nå nedover. Chiang Kai-shek Memorial og parken ligger nede der, så vi går da den veien her. Og jeg er veldig glad for å gå gjennom denne gata, fordi det er masse kamerabutikker rundt her. Jeg har vært innom alle sammen, tror jeg. Men de har da ikke det ladet jeg trenger. Dessert, som dere vet. Men jeg elsker bønner. Så dette her det er litt soja, og så er det litt bønner. Det er røde bønner og noen svære bønner. Jeg kunne spist det hver dag. Så godt. Kanskje jeg skal bare gå innom det tempelet, for det virker som det er en ganske mye besøkt tempel. Som dere ser, det er ikke ren buddhisme, det er masse andre guder, som dere ser. Og det er masse rare ting, altså. Ok, vi fortsetter videre ned til parken og til Chiang Kai-shek Memorial. Jeg har ikke peiling hvem det er. Jeg tror det er Chiang Kai-shek, muligens. Så vi går gjennom den lille parken her, og bak der ligger da minnemonumentet til Chiang Kai-shek. Og komme til selve monumentet, tror jeg. Ja, to andre ting er bare mer sånn dekorasjon og mer sånn temperaktig, tror jeg. Dette er selve monumentet. Så det er cirka 89, det er ikke cirka, det er 89 trappetrinn opp til statuen som ligger inne i bygget. Og grunnen til det er 89 trappetrinn er fordi han ble 89 år gammel da han døde, så det er derfor. Ok. La oss gå opp. fart jag fick ta bilder. Också folk. Det var stilla här. Jag är tillbaka i byn, eller centrum. Jag ska gå till ett område som heter Ximending. Ximending station. Så mycket trafik. Siemens Walker, detta här är Siemens Walking Street. Massa sån elektronikshopper. Jag började med att köpa en paraply också. Det regnar ju i tider och uttider här i Taiwan. Ja. The Face Shop. Superdry. Massa kressbutikker. 7-Eleven er ganske mange av her i Taipei. Kanskje Taiwan generelt, jeg vet ikke. Starbucks kaffe er vel veldig mange av også. Overalt i hele Asia. Når du går på disse gatene her i Taiwan, så vil du av og til oppleve at det er noe sinnssykt sterkt lukt. Og det lukter som gammelmelk, som suppelukt. Det stinker skikkelig. Og det er rett og slett, det heter Stinky Tofu. Eller Stinky Tofu. Så noen ganger går forbi og bare, oh my god, det lukter noe jævlig. Ok, da tror jeg har gått med enden av denne gågata her. La oss gå i den retningen, og så går vi tilbake igjen, for jeg gikk ikke på den andre siden av krysset der borte, så la oss gå og se hva de har her. Steve Jobs! Åh, nice fishy. Og vi har dumpling. Og jeg elsker de der greiene. Det er ikke sunt å spise dem. Det her ser veldig, veldig interessant. Jeg lurer på hva som er inne der, så ser jeg veldig svart inni. Og så har de dessert. Jeg tror det er ganske sunt. Og så har vi... Jeg tror ikke det er kjøtt inni. Det ser veldig godt ut. Her har du fotmassasje. 60 minutter til 500. Det er da... Ja, nesten 170 for 170 norske kroner for en time. Åh. Vi er tilbake til gågata her, så la oss bare gå tilbake inn i den gata igjen som vi gikk andre siden, bare for å utforske. Wow. Vi har stik. Vi har Nike-butikk. Det som er litt dumt er at det er en gågate, men biler kjører i den veien her. Det er mange som kjører mopeder her i Taiwan. Veldig, veldig spesielt. Hadde ikke forventet det egentlig. Kino. Jeg tror vi er tilbake der vi var, muligens. Ok, vi er på en annen gate her. Litt mindre action her. Jeg tror det er endelsen der borte. Det er ikke noe mer. Det er masse kino her. Mye koster en billett her da. 350. Nei, 2D er 350, ja, faktisk. Vanlig er 290. Imax er 350. Imax er litt bedre kvalitet. La oss si til 300 da. Det er cirka, ja, nesten 100. Da har vi kommet til slutten av denne Ximending gågateområdet her i Taipei, Taiwan. Jeg må si at det er veldig interessant å se ting. Det er selvfølgelig litt annerledes enn andre steder, men det er ikke så kjempespennende, synes jeg, samtidig da. Så det er helt greit å gå igjennom bare for å ta den tikk på, men det er det som jeg synes er litt rart, det mangler en del sånn kjøpesenter hvor man kan komme inn og kjøle litt ned og så videre. Det er butikker man kan gå inn, men det er ikke noe kjøpesenter med forskjellige ting. Det kan jeg ikke ha sett noe, eller oversett noe, men det er litt annerledes enn andre steder i Asia. Så det jeg gjør nå, jeg går tilbake til på den andre siden av dette sentrumsområdet, der jeg pleier å spise bekesmat, og så prøve å få litt mat, prøve å spise litt lunsj. Thank you. Yeah. Thank you. Jeg vet ikke hva det er for noe. Det ser som ost, men det er nok ikke ost. Som sagt, det er samme, det er grønnsaker. Du ser, det er vel kjedelig. Dette her er vel, jeg vet ikke, det ser som grønnsaker. Det første vi gjør er å teste suppe. Viktigste. Kinesiske suppe er litt smakløs, så du må helle på litt ekstra ting. Og litt sånn soya. Soya, og så litt eddik. Og så skal det være litt takket peiling med sånn. Og det lukter godt da. Chilisaus. Beklager, kameraet har ikke nok vinkfilter å vise. Litt pepper. Det her er wonton, det her er da reke, ikke kjøtt, reke, jeg vil ha reke. Oh my god, den chili var sterk. Mình ăn được xài đó. Em một bữa họp här, men det här är idag den gången som tänkte jag ska ha lite gelé. Det är tre olika typer gelé, svart, grönaktig och så är lite sån gulaktig. Väldigt, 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 väldigt gott.